Fala, gutta! Hvor er vi nå? Mamma! Ja! Ja, her er det litt take-off. Shit! Wow! Crazy! Hundre år gammel. Utrolig fint her. Shit. Det ser sjukt ut, ass. Altså, det er fint at det er så god opp der. Bare bruker dette deilet der. Og deg? Ja, det er helt crazy. Fy faen. Så kult. Se, det her ser ut som en sklie. Ja, det er helt sykt. Se på skummet. Wow. Going down. Ja, det bare strekker seg, ikke sant? Da er det stedet der nede, da. Hahaha. Det eneste trygge området, under faktisk. Det er litt sånn at det går av krabbe under hele. Det er ikke umulig. Ser du det? Det står der. Fanus.